Og flekkefisk er en metode som nyttes når fisk skal saltes. Her er bruk av en spesiell flekkekniv nødvendig for å kunne arbeide rasjonelt. Unngå å flekke for djupt, og kutt ryggen skrått over tre ledd slik filmen viser. Til husbruk er avfilet nesten bedre egnet til salting enn flekka fisk. Man slipper dermed fisk med mye skinn og bein.